Så en halvstikk på enden på de der. Vi har gått ut av innseilingsleden. Det har gjort det, ja. Ja, så nå skal vi være greie. Nå det sånn crossover opplegget. Hei! Hei! Hans mytterister! Foran masta der du hører hjemme. Tenk. Oi! Det moro helt til du treffer skipperen i huet. Christiania har seilt siden hjemtur fra døren ned på 88 i samme farvannet, omtrent. Dette knall. Ni knall. Full fart. Snøvær. Nei, ikke så mye snø akkurat nå, men det har vært mye i dag. Begynner å få vasket av. Full fres mot Kirikanalen. En som ligger et par hundre mil fram da. Kanskje vi kan drikke brunnsbyttel til... på lørdagskvelden.